Filmen er et samarbeidsprosjekt mellom Vindafjord kommune og Play filmgruppe, og vil bli brukt som undervisningsmateriell i Vindafjord skolen. Levez-vous, vous devez détruire votre radio. Nous quittons le bateau. Comprends? The captain is sinking the vessel. Destroy your radio. The captain is sinking the vessel. The captain is sinking the vessel. Dépêche-toi! God kveld, Lars. Du holder på med veia? Ja, vemmerne. Mm. Er du ute på bjordatur i kveld? Ja, jeg er det. Så er jeg jo Fenrik, aktiv med motstandsarbeid. Rabinowitz, har du hørt om han? Ja, jeg har lest innleggene hans i aviser om tyskerne. Så de er vel litt der nå. Ja, de er nok det. Så vi lurte litt på om du tenkte å gå med i motstandsarbeidet. Vi har sjekket deg ut militært og stoler på deg. Ja, det vil jeg jo. Selvfølgelig. Da blir det første oppdraget ditt. Du tar båten, fer til Halsnøy, henter Rabinowitz. Han skal veie Basley en stund. Så her har jeg noen brev. Med informasjon så får du litt mer etter hvert. Bernhard Håvardsholm er jo med å organisere motstandsarbeid. Og han skulle egentlig vært snakket med deg i dag om transport av våpen i båten. Men tyskeren på jakt ut han, så han er nødt for å gjemme seg litt. Så her har du litt informasjon fra han. Og så kommer det eventuelt litt etter hvert. Ja. Etter vi måtte gi oss i Valdres, har jeg vært på jakt etter en ny gruppe. Så jeg skal gjøre mitt beste. Dette er livsfarlig oppdrag, så vær forsiktig og lykke til. Takk. God dag, Konrad. God dag. Nå kommer du med Rabinowitz, skal være her på ferietid. Kommer vi? Velkommen. God dag, takk for at jeg får komme til Basley på ferie. Her er det så fredfullt og tyst at her vil jeg trives veldig godt. Hei, Konrad. God dag. Velkommen til oss. Takk. Det var da flotte poteter du hadde her.
Ja, de er fine i år. Der hengte Gjøring. Det er alt for travelt for oss nå i innhøstingen. Frosten kom tidlig i år. Du kunne ikke tenke deg å hjelpe oss som drenger i tid fremover? Jo, det kan jeg. Jeg må bare hjem og hente tingene mine, så jeg kan komme tilbake igjen i morgen. Så flott. Du har snakket til meg. Ha det. Du må ikke stå her og frise. Bli med meg inn, så skal vi finne noe mat. Festung Norvegen kaller de det. Står for den norske festning. Tyskerne har etablert fort langs hele kysten. Helt ugjennomtrengelig, sier de. 400 000 tyske soldater er plassert rundt i Norge. Og her er vi. Motstanden.
tilbake. Könnt ihr euch noch daran erinnern, wie es war, als Hitler an die Macht kam? Das war eine Revolution für Deutschland. Ich kann mich noch erinnern, wie stolz ich war, dass ich an diesem Wiederaufbau, den größten, den die Welt je gesehen hat, teilnehmen durfte. Als ich dann endlich Offizier wurde, ja, das war ein großer Augenblick. Wisst ihr, ich wollte den Unterschied machen. Und wo bin ich jetzt? Bewache eine tote Landschaft an der norwegischen Küste. Während meine Brüder an der Front kämpfen, darf ich mit euch hier Picknick machen. Mann. Ja, sieht da, wer kommt denn da? Freiter Wilhelm. Wen haben wir denn da? Das Rotkäppchen, ja, das die Großmutter besuchen will? Mit der Zeitung von heute über den Erfolg der deutschen Truppen? Papiere. Papiere, bereit. Alles gut, Prinzessin. Bitteschön. Hast du die Liebe auf den ersten Blick gefunden? Wenn die deutsche Luftwaffe fertig mit London ist, werden wir wohl die ersten sein, die rübersegeln, um mit Churchill Tee zu trinken. Helsebognisten. God dag, det var Lars. Lars Håvardsholm. Sverre K. Andersen. Hyggelig, hyggelig. Ja. Når dere kommer bort her, skal dere få dere en kopp kaffe. Det var godt å se deg igjen. Hvordan gikk turen? Jo, vi er der fremme. Kom tett på en patrulje like ved Austvik. Det etablerte seg godt der nede. Men du, hva slags nyheter har du å gå med? Nei, det er helst dårlig nytt. Kontakten dere som får den
Ingen vet hvor han er henne. Men vi har en del engasjerte jøssinger. Men uten en god ledelse så er det nesten umulig. Folk er jo livredde. Ingen vil jo ha et nytt Ulvik. Hva skjedde i Ulvik? Du kjenner ikke til Ulvik? Nei. Kapten Vespes kompani kom i ildgiving med 5 tyske torpedobåter. Første skuddet ble løst av en sivilist. Men hva så? Vi hadde jo taket på dem, men så bomba de jo Ulvik. 53 hus. Opp i flammer. De nådeløse, de må bare stoppes. Men Lars, hva med Martin? Martin Eikås, mener du? Ja. Det haster, vi må huse Sverre. Ja, jeg skal snakke med han nå ferie i kveld. Og i mellomtiden skal dere bare bo her. Neste gang, du. Nå må dere komme og få boller og kakao. Ta koppen opp i graset. Tusen takk. Tusen takk. Takk. Hallo, hallo. God dag, god dag. I dag har jeg et viktig ærend her på Eikås. Bernard og en agent som kommer fra England nå, de skal være med oss og hjelpe oss med motstandsbevegelsen her i Sunnhordland og distrikter rundt her. Hei, Lars. Hei, hei. Ja, men det var jo egentlig satt opp en kontakt her. Men han var jo selvfølgelig foran da når de kom fram. Ja. Så nå har jeg et lite problem. Ja. Det som jeg lurer på, tror du at du og Kristi kunne tenke dere å huse denne personen inntil videre? La meg ta en kjapp prat med Kristi, så skal du få et kjapt svar tilbake igjen. Så kommer jeg. Flott. Ja, vi har jo lenge ville bidratt med noe begge to, så vi sier jo selvfølgelig ja til dette. Flott altså, flott. Så, men da, ja. Da får vi ta avtale et møtested. Ja. Men, en annen ting du, hvordan er det med sangstemmer for tiden? Så her. Bare legge en frodig økse, og så kan vi ta disse og lø inn, og så kan vi ta de som der, så gjør du det ferdig. Sånn? Ja. Ja, du får bare ta dette, du, for jeg ser jeg må et æren, jeg, så gjør du ferdig her, du, sant? Da blir det bra. Du er flinke, du.
snøret vått. Mellom bakker og berg uten havet, even om mannen feier til deg, ser han selv henne tuttende grave. Få se. Får du en sangstemme? Kjekt å se deg, Martin. Jo, takk. Lige så. Sverre K. Andersen. Ja, Martin. Hei, hei. Vi setter kjempepris på den hjelpen vi mottar av dere nå. Ja, kan skjønne. Vi vil jo hjelpe begge to. Så vi har mye å snakke om, så vi går opp over Teikåsen. Kom igjen. Jeg skjønner. Hei. Så bra ut. Hva så? Vær så god. Som du skjønner, Martin, så ble det litt forandringer i planene. Kontakten vår var nødt til å dra, og det hastet litt med å finne noen som kunne hjelpe til. Ja, som jeg sa til Lars tidligere, så vil vi jo hjelpe til begge to. Ja, hvis dere kan huse Sverre nå i starten, så skal jeg sjekke med kontaktene våre i området. Jeg blir gjerne noen dager til, og så skal jeg oppsøke Peder Urdal og Gunnar Søvold. Men Sverre, hvordan er det med videre arbeid? Det ser bra ut. Jeg har fått retningslinjer fra England. Det er noen justeringer vi gjør der. Blant annet, så Martin, er det strømlinjer inn til huset? Nei, det er bare telefon. Akkurat. Da vil jeg trenge batterier for å få senderen til å virke. Nå skal jeg snart til England, da skal jeg ta med batterier til deg. I mellomtiden så må vi skaffe et alias til deg. Ja. Å nei, er det deg, ja? Nå har jeg delt og sortert veden. Ja, hvor mye ble det da? Det ble 2500 kubber. Ja, telt du ikke. Ha! Ja, du er flinke, men du mener vel 250? God natt. Der har du dekket ditt. Drengen Sverre. Eller drengen Sven. Sven Kristian. Og hvordan trives tomsingen, Sven Kristian? Nei, det er hardt arbeid. Jeg har ikke akkurat dette med det trent i Skottland. Men, god sikte. Peder og Gunnar har begge sagt ja. Ja, og vi har diskutert og kommet frem til at Sverre kan bo på garden i Kjørs. Det er ingen problem. Det er en svært strategisk plass. Vi har gjennomgang med vei, både til Bjoa, Årvik og Ølen. Vi har tatt en kikk rundt i lendet her, og jeg tror det er fjellene kommer til å bli en stor fordel for oss. Det er jo kjempeflott. Ja, og så har jeg diskutert her og kommet frem til at vi kan ikke ha to drenger. Jeg må si opp den ene drengen, for det blir for mistenksomt å ha to. Ja, men det er enig. En siste ting. På overfarten her så ble senderen full av saltvann. Så sjansen for at jeg får den til å fungere med batterier er minimal. Så jeg vil trenge en ny. Ja, men det skal vi fikse. Jeg drar mot Premnes i slutten av uka, og så drar jeg over med blia. Så kommer jeg tilbake rundt jul. Supert. Takk skal du ha, Barna. Lykke til. Takk skal du ha.
I like måte. Frokost. Martin, jeg gikk gjennom skogen fra over i dag og kom over i hytta. Ja, det må være skrubbesmogshytta du har vært i. Akkurat. Det virker ikke til å være noe særlig i bruk. Nei, det er ikke mye i bruk. Det er stort sett bare de som jobber i skogen som bruker det. Akkurat. Den ligger jo ganske for seg selv, og den virker til å være et veldig bra samlingspunkt hvis det skulle skje noe drastisk. Ja, absolutt. Men jeg har en veldig trist nyhet, Martin. Jeg fikk beskjed fra Bergen. Blia kom aldri fram. Kjære sørgende familie og venner, vi er samlet her i stovet til Martin og Kristi Eikås i dag for å minne Bernhard Håvardsholm, som omkom under MK Blia-forliset. Bernhard Håvardsholm, han var kjent som en varm fedrelandsvenn, en idealist og en kraft i organiseringen i motstandsarbeidet. Vi ville minnes han for enestående dugleik, energi og plikt truskap. Ja, han er et fordømme for oss andre. En uværsnatt fant altså hans i våte grav, og vi er varmt takksomme for det han gav oss og landet vårt. Må Gud få signe minnet hans, og må vi sette alt i Guds hand.
I denne timen her får vi besøk fra Bjoa. Han heter Bjørnsen, og han skal informere dere litt om krigen. Og da er det selvfølgelig lov å stille spørsmål. Velkommen. Takk. Vær så god, ta plass på kateteret. God dag alle sammen. Jeg heter Erik Bjørnsen. Vær så god, Sint. Som dere vet, har tyske soldater okkupert Norge. Det vil si at de har tatt kontroll over landet vårt, sånn at nå er det de som bestemmer her. Dere kanskje merker at på grunn av det, så vi måtte gjøre en del ting annerledes enn hva vi har gjort før. Ja, hva heter du? Anna. Ja, Anna, hva lurer du på? Mamma har sagt at vi ikke har lov til å høre på radioen lenger. Ja, det stemmer. Tyskerne har bestemt at alle skulle levere en radioen sine. Det er bare de som medlemmer nazistpartiet som får beholde radioen sine. Ja? Er tyskerne onde? Det er galt at tyskerne tar den over oss. Det kan være at ikke alle tyskerne er like onde, så det er smartest å holde dere onde. Er det noen som vet hva dette betyr? Det er at vi skal dekke for vinduet så raskt det begynner å bli mørkt. Det er helt korrekt. Er det noen som vet hvorfor? Det er på grunn av engelske bombefly. England er våre venner. De vil hjelpe oss å skremme i Tyskland. Sånn at vi får landet oss tilbake. Men tyskerne sier vi må blende for lyset. Sånn at ikke bombeflyene vet hvor de er når de flyr over. Da slipper de heller ikke noen bomber. Ja? Pappa sier at onkel Terje på Bjoa må levere fra seg Gustav. Hvem er Gustav? Det er hesten hans. Ja, det stemmer nok. Tyskerne vil gjerne ha mer hester til soldaterne sine. Bøndene må levere fra seg en del av produksjonen sin til tyskerne. Så varer også lite av, som kaffe, mjøl, tobakk, sukker, blir det utlevert rasjoneringskort på. Thank you.
Er det Håvard Skjold? Ja, det stemmer det. Er du han Lars da? Ja, stemmer det jo. Ja, kan jeg komme inn? Ja, stikk opp. Jeg ser etter Sven Christian Andersen. Andersen? Ja, hvem er du da? Han skulle bo her, han Sven Christian Andersen. Ja, men hvem er du da? Jeg er Bjarne. Langveisfarende. Ja, så du har reist langt du da? 60 mil, vel så det, kanskje? Ja, så du er sånn, loffer du da? Nei, jeg skulle besøke Sven Christian Andersen. Ja, men hva er det du vil med han drengen der da? Jeg har en del penger til han. Men jeg kan reise igjen med uforrettet sak. Farlige tider, vet du. Nei. Ikke tenk på det. Kom, så skal du få deg en god middagsbete. Da skoene har du gå bli med meg, du. Takk. Hva stod her? Jeg stod. Han år. En år. Jeg stod. Hallo, hvis det er en arme. Nei. Hallo. Det løfter han i hans rundt. Hva for en idiot, ja. Ja, er du rett mann? Ser du, kom til rett plass. Takk. Men det var jo helt uventet, dette besøket her ifra deg nå. Ja, det var ikke meningen i det hele tatt. Den ene senderen skulle egentlig til Stavanger. Og på grunn av uroligheter der, så la vi om planen. Vår mann i London, han hadde hørt om situasjonen din, så vi tenkte at det var best å hjelpe til her. Ja, men Hvor sender han den nå, da? Ja, de har jeg gjemt opp i et skogholt her, likevel. Skål. Skål, det. Ok, tusen takk for nå. Selv takk. Lykke til. Aldri hvem som nettopp var her. Hva mener han Tomsingen i møtten her i veien her? Tomsing? Men ta oss og se hva han Tomsingen din hadde med seg. Se hvor den er vore, så fint ser du den. God folk, ja. Mener du at han jeg møtte på der nede på kurier? Så kommer vi senderen vår midt på lysedagen. Ja. Det var Tomsingen sin, det. Er det flaks at han ikke ble oppdaget? Ja. Men, hva er du syk eller noe? Jeg synes du ser rar ut. Er det flaks jeg også? Jeg var borte noen år gikk og gikk. Så fikk jeg plutselig en følelse av at noe var galt. Så jeg tok sekken med karton og pistolen. Og gjemte inn i skogen. Så når jeg kom ut på veien igjen, så kom to tyskere ut fra skogen. Ok. Og jeg ble visitert. Mm-hmm. Fant ingenting, selvfølgelig. Der ser du. Vi kan våre saker.
Martin, nå har jeg snakket med bror til Lars, Gudmund. Vi har vært på de høyeste fjelltoppene, opp til 500 meter. Men får ikke signal. Det er akkurat som noen som forstyrrer. Umulig å få kontakt. Og farmen, han sa det, han at fjellet her inneholdt voldsomt mye jern. Så, okay, det kan ha en sammenheng med det. Problemet er at jeg tør ikke dra lenger ut. For det er så mye trafikk som går gjennom fra Ølen og Årvik. Det blir for risikabelt. Det vi skulle ha hatt, det er en eller annen form for antenne. Jeg kan slå bås ut i dag. Hva kunne vi funnet på det da? Men hesja-strengen, den er jo i metall, og kan det har vi nå nok av. Hjelp meg til her, Martin. Hva mer her det er? Vi går jo gjennom hele lovetaket. Sett deg bort og prøv nu. Sjå om du hører noe nå. Det er ingenting her. Hæ? Hva hadde du nå? Er du sikker på dette da? Jeg må bare justere den. Ja, men det er jo det. Hør her! Hør her! Det er noe der nå. Da, vi har kontakt. Lenger. Pass på døren. Jeg får en ny melding her. Første kontakt med England. 22. oktober 1942. Veldig bra, Jeg ringte og snakket med Lars. Han er på vei opp. Men du, hvordan ble du kjent med Bernhard? Ja, det er en lang historie, men i korte trekk så var jeg i Liverpool, der jeg ble rekruttert av Olav Leirvåg og Martin Linge. Olav hadde jo prøvd å rekruttere meg før i London, så han visste godt hvem var. Så ble jeg sendt til London, der jeg var med i det som nå er kalt Kompani Linge. Der fikk jeg flere kurs og befalingsopplæring. Så ble jeg jo sendt til Skottland, der jeg fikk sprengstoff og mer i våpenlære. Det var først 10 måneder senere jeg dro med Bernhard til Norge. Han var jo godt i gang med motstandsbevegelsen, så du vet. Og mitt ansvar var jo egentlig bare denne senderen. Men nå ser det ut så mye av ansvaret faller på meg. Så jeg er takknemlig for at jeg har dere her til å hjelpe meg. Ja, vi skal gjøre det vi kan for å hjelpe deg, Adler. Lars, jeg har fått kontakt med England nå, og det bekreftet at Blia gikk ned. England ønsker fortgang i sakene, og jeg har allerede fått ordre om å organisere mottak av den første våpenlasten. Jeg kommer til å trenge din hjelp fremover. Ja, men hva med gården da? Jeg driver jo den helt alene. Og det er jo mye styr å holde på kontroll på den gården. Jeg foreslår at du ansetter en ekstra dreng som kan hjelpe deg. Nei, det blir for kostbart. Det blir ikke noe problem. England har sagt seg villig til å gi midler til alt, så økonomien blir ikke et problem lenger. Ja, så flott da. Ja, men det er rett det, da sier vi det. Men hva skal vi gjøre i forbindelse med mottaket av disse våpenene? Vi trenger noen som kan laste om og transportere, så sier jeg sikkert villige til det. Mm-hmm. Jeg kan ta meg en tur til Bremnes, og så kan jeg forhøre meg litt. Og så kan vi snakke seg senere. Jeg kan også snakke med han Lars Eichhaugen og Martin Hauge, om ikke de kan være med og hjelpe oss og skjule en del av lasten. Flott, da sier vi det. Thank you.
Både du og ungen ser bra ut, så jeg tror nok det blir en stund til neste kontroll. Det var godt å høre. Kan du gå og sette på kaffe og dekke på bordet? Ja. Kan dere hjelpe meg å dekke bordet? Ja. Ja, ja. Hvordan er du blitt storesøster igjen nå, da? Nei, god kveld, god kveld. Det var noe kjekt at dere kommer på besøk. Ja, vi måtte opp og se på denne nye gutten her i Eikås. Gratulerer. Jo, takk, takk. Vi har tatt med litt sengmat. Skal vi bare sette det på bordet? Ja, bare sette på bordet. God kveld. Dere må sette dere til bordet. Kirsten, hun har kokt kaffe og dekket på. Har dere funnet navn til gutten? Ja, han skal hette Rasmus. Rasmus? Det var et stygt navn. Kunne dere funnet noe finere på den fine gutten? Rasmus er et mye brukt navn i Tveitnes-slekta, så han skal hette Rasmus. Ok, hva med transport? Vi har fått ja fra han Johannes Sandvik. Han er skipper på båten Letts. I tillegg så har jo han veldig god militær erfaring. Han samarbeider også med han Ragnvald Bjørke, som også sagt er villig til å være med. Det høres bra ut. Jeg skal ta kontakt med England for videre detaljer. Dette her blir farlig, så vi trenger minst mulig folk involvert. Jeg trenger maks 3 personer per våpenlager. Litt ur å følge med, så kommer jeg snart igjen. Åja, han skal til myrene, ja. Ja, vel. Martin. Hei, hei, hei. Jeg var jo redd du hadde glemt meg ut, jeg, altså. Ja, du vet, jeg var jo på vei ned her, men så var det naboen, Rotvold-naboen, han er jo så forveten og prekesjuke. Og han traff jeg akkurat da når jeg skulle gå inn ifra beite. Så måtte jeg få lure han nedover til myrene, så han for nedover til myrene, han. Ja, du ble kvitt han, altså. Ja, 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 så har du noe nytt. Ja, absolutt.
Jeg kan jo melde om ganske stor militært aktivitet i området. Nylig tok tyskerne over bedehuset nede på Bjoa, og der nede opprettet de en peilestasjon. Men dere har vel kanskje merket en god del øket aktivitet fra lufta her nå i det siste? Ja, vi må jo ta forhåndsregler. Svein Kristian ønsker at det samtlige motstandsgjengen informeres om en flyktplan. Om det skulle bli nødvendig, og vi vet jo alle hva som står på spill. Ja, du kan jo ta med dette brevet til Svein Kristian. Litt maritim etterretning. Ja, takk. Var det alt? Nei, en siste ting til du. Kilder våre på Karmøy forteller jo at denne her vikingkirken der ute på Avaldsnes er totalt kamuflert nå. Hva sier du? Ja, det stemmer det, og det spekuleres vi i hvorfor også da. Men det kan jo være smart å videreføre den meldingen til England. Kirka er tross alt i daglig bruk, og det er jo langt ifra noe ammunisjonslager. Utrolig. Men jeg skal huske å gi beskjed til Svein Kristian. Det ville jo vært katastrof om den ble bomba. Kjeller ifra Karmøy sier det at tyskerne har kamuflert Avaldsneskirka. Det er kanskje lurt å sende en melding til England om det. Så sender jeg en melding om det med neste sending. Det var fint. Ok, ha det bra. Det var bra, takk. Takk, Oberstormscharführer. Oberstormscharführer. Jeg er gestern in Estland på inspektion. Da habe ich gehört, dass du uns heute hier beehren willst, und dann habe ich meine Abreise verschoben. Das ist gut, dann kannst du mich über den Stand der Dinge hier informieren. Ja, sehr gerne. Wir sind gut vorangekommen. Wir haben 20 Baracken errichtet. Eine Lazarettstube, Schuhmacher, Büros für die Wachtposten. Und natürlich haben wir auch ein Pumpenhaus gebaut mit Wasser aus eigener Quelle. Ah, das ist gut. Was mit den Kanonen? Die Kanonenstellungen sind fertig gebaut. Es sind 4 Kanonen auf dem Weg hierher unterwegs. Kanonen aus dem Ersten Weltkrieg, 15 cm Kanonen. Reichweite? 17 Kilometer. Und jetzt was Neues aus Bergen? Es werden ständig Signale, Funksignale zwischen Öln und Winderfjord empfangen. Wir haben weite Funkstationen aufgebaut, um die Suche einzugrenzen. Außerdem suchen wir an Luft und an Land mit Peilflugzeugen und Peilfahrzeugen. Aus einer sicheren Quelle in Bergen wissen wir außerdem, dass in der Gegend große Mengen an Waffen angekommen sind. Bald werden wir dem Ganzen ein Ende bereiten. Gut, sag mir bitte Bescheid, ich möchte gerne mit dabei sein. Hey, mal ein bisschen Tempo! Pause bitte! Pause bitte! Nein! Nein, keine Pause! Es ist weiterarbeiten! Los! Aber mach schon! Geh zurück zum Arbeit! Gibt es ein Problem? Nein. Dieser Gefangene will nicht arbeiten. Pistole. Ja. Hier! Antonov! Nicht schießen! Antonov! Ich habe eine passende Strafe für ihn. Убери, убийцы! Убийцы, прокляты будьте! Коты! А? Wo waren wir stehen geblieben? Bei der Quelle. Ja, und? Wir versuchen das. Kapitän?
Eine Stunde. Eine Stunde zu spät. Was glaubst du, was die Soldaten denken, wenn der eigene Offizier nachlässig ist? Willi Kesting. Kapitän. Mein Freund. Hand runter. Ich mag solche Formalitäten nicht unter Freunden. Gut, dich hier zu sehen. Ja. Mein Freund. Ich habe extra geschaut, dass du die Operation durchführst. Zum Wohl. Oh. Zum Wohl. Die Norweger leisten mehr Widerstand, als wir dachten. Es ist ein ständiges Katz-und-Maus-Spiel. Wie sieht's aus in Orvik? In Orvik sind noch wenige Soldaten stationiert. Aber die, die da sind, bleiben so lange, bis ich die Peilstation im Bjørbelhus eingerichtet habe. Wenn du die richtige Ausrüstung für mich hast. Ja, komm. Messinstrumente, Peilsender, alles, was du brauchst. Unzählige Batterien. Also wir haben uns um alles gekümmert. General Reinhardt findet auch, wie ich, dass du genau der richtige Mann für diese Operation bist. Ich werde euch nicht enttäuschen. Sehr gut. Hier ist Ölen. Das Buja. Wie willst du vorgehen? Welche Idee hast du? Ich denke, wir kommen vom Wasser weg. Das ist Luftwaffe. Herr Leutnant? Ja? Ich glaube, das ist... Ja, das ist Flugzeug. Verdammt. Alarm geht. Alarm! Alarm! Geht in Deckung! Feindliche Flugzeug, Alarm! Geht in Deckung! Feindliche Flugzeug! Deckung, hier, wir gehen noch rein! Deckung! Dann nehmen wir uns ein Auto und fahren nach Ölen. Gibt es eine Übung heute? Nein. Hallo? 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 Gar nicht. Hallo? Verdammt! Lauf sofort zum Kommandoposten! Auf! Освободи меня! Освободи! Помоги! Иди сюда! Иди! Скорей! Скорей! Помоги! Помоги мне! Освободи! Спасибо!
Hvor skulle det gå? Hvor skulle det gå? Hvor skulle det gå? Was ist passiert? Das war ein englischer Baumarkt. Ich habe Meldung bekommen von einer Kirche in der Waldes. Die wurde getroffen, aber keine größeren Schäden. Merkwürdig. Gib mir Bescheid, wenn du eine Übersicht über das Ausmaß und die Gefallenen hast. Englischer Bomber. Die verdammten Engländer haben immer noch nicht begriffen, dass sie den Krieg verloren haben. Und du wirst jetzt den Sender finden. Selbstverständlich. Und wenn du die Hintermänner gefunden hast, wirst du sie erschießen. Jawohl, Kapitän. Abtreten. Willi. Du hast einen Gefreiten namens Wilhelm bei dir. Ja, das stimmt. Hat eine norwegische Mutter. Möglicherweise hat er eine deutsche Gesinnung. Halte ihn im Auge. Verstanden. Abtreten. Das hier um 15 Uhr.
Würden Sie sicher, das Ding heißt schwach. Schwach? Reichweite? Lassen Sie mich sehen. Innerhalb 15 Kilometer. Geben Sie mir die Berichte der letzten Woche. Der Kapitän ist vorgefahren. Lassen Sie uns allein. Kapitän? Bior ist ja noch nicht mal ein richtiger Ort. Wenn ich rausschaue, sehe ich ja nur Bauernhäuser. Und das hat mal eine Bedeutung bekommen? Unglaublich. Du bist gut, wer weiß das schon? Ha? Bauern oder Spione? Aber zum Schluss werden wir sie alle bekommen. Natürlich. Was hast du jetzt vor? Also es geht deutlich besser. Die alte Truppe hatte eine schlechte Peilausrüstung. Dank dir sind wir deutlich besser ausgestattet. Dem Neuesten vom Neuesten. Tagtäglich können wir Signale empfangen. Welche Signale? Woher kommen sie? Ja, das ist schwer zu sagen. Das kann alles Mögliche sein. Aber es zeichnet sich ein Muster ab. Sieh hier. Ja. 15 Uhr, 15 Kilometer. 15.15 Uhr, 15 Kilometer. Und hier, 15.04 Uhr, 16 Kilometer. Das geht jetzt schon eine ganze Zeit lang so. Das Signal ist sehr schwach, aber es ist deutlich ein Muster zu erkennen. Seltsam. Und wann hast du das entdeckt? Heute. Gerade eben. Ich möchte, dass du diese Informationen mit den Informationen von Öl und den mobilen Stationen miteinander verbindest. Dann schauen wir, was wir daraus machen. Werde ich tun. Sehr gut. Und jetzt bringst du mir eine Flasche Whisky, weil ich habe eine lange Reise gehabt. Also, auf. Sollst du bekommen. Ja, jeg må stå på. Skal han beholde jobben? Ja, jeg må vel da. Men hvordan fikk du jobb hos Martin da? Nei, jeg var spurt i området. Etter jobb fikk jeg jobb her på Eikåsen. Ja. Du har vel god betaling også da? 60 kroner i måneden, tenker jeg. Så mye har til jeg. Nei, det er vel en del mindre da.
Ja, når jeg spurte Martin og han lovte meg jobb, så sa han eik og streng, tidlig opp, sent i seng. Krona om dagen, her og der, og mat i magen, og rask med sagen. Ja, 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 jeg får vel komme meg hjem og finne på noe å gjøre jeg også, tenker jeg. Hjelpe å løve, Sven Kristian. Ja, det hadde vært fint det. Dere skulle komme hjem til middag nå. Det er sild og poteter. Åh, det er jo nesten det hver dag nå. Dere må ikke klage på maten til mamma. På grunn av krigen så må vi spare, hvis det skal være nok til alle. Unnskyld, vi tenkte ikke over at det var krig og lite mat. Nå må du forsyne deg, Sven Kristian. Mamma har lagt potetkaker og boller. Kjekk. Tenk. ...2200. Nichts zu hören. Tyskerne kan slå til hvor tid som helst, så jeg har gitt beskjed til gjengen. Skjer det noe, så møtes vi i Skrubbersmog. Soldaten,
meine deutschen Brüder. Wir sind weit von der Front entfernt. Einige von euch werden sich fragen, was es für einen Sinn macht, hier so viele Soldaten zu stationieren. Aber unsere deutsche Heimat ist in großer Gefahr. Die Möglichkeit einer Invasion ist real. Aber ich kann mit der Hand auf dem Herzen sagen, dass niemand unsere deutsche Kriegsmaschine, unseren deutschen Mut und Stolz und unsere Überzeugung brechen kann. Wir haben weiterhin eine wichtige Aufgabe zu erledigen. Norwegen ist die letzte Station, bevor England fallen wird. Am 12. Dezember werden wir alles mobilisieren, um den Widerstand und die illegalen Handlungen aufzudecken. Dazu arbeiten wir mit allen SS-Nachrichtendiensten zwischen Haugesund und Bergen zusammen. Wir wissen, dass es einen Radiosender zwischen Biwa und Ölen gibt. Und es ist unsere Pflicht, diesen und die Hintermänner aufzuspüren. Wir haben General Reinhardt 1000 Soldaten zugesagt. Und wir werden mit 1000 Soldaten antreten. Ihr werdet auf verschiedene Gebiete aufgeteilt. Ich selbst werde den Trupp nach Biwa anführen. Wir werden in Zivil auftreten, damit niemand eine Gefahr sichern kann, bevor es zu spät ist. Jetzt werden wir dem Treiben ein Ende bereiten. Zug, stillgestanden! Berge treffen! Ja. Hva har du med en der over? Ja, det har jeg ikke. Hva syne meg? Hallo, da var det veldig så bra vel der, du vet. Ja. God morgen. Skal fire brød og fire gjøre kaker. Ja, det er bra. Ja, vi har det travelt som venter folk i Odda, og da må maten være ferdig til de kommer. Ja, det gjør det. God morgen, Odda. God morgen. Er du fornøyd med fangsten, Odda? Ja, i dag ble det veldig bra. Ja, jeg skal ha plukkfisk i dag. Men plukkfisk? Men du, kanskje du bare greier å slenge ut et par peiner, så jeg får en bytte med krabbe i morgen kveld. Ja, er det nok i krabben nå, da? Ja, det er helt sikkert. Ok. Enige? Til det er deg, så skal jeg prøve på det. Ja. Ja, jeg skal ha alt det melk jeg kan få. Og så skal jeg ha et grovbrød. Og så 3 rundstykker. Men ikke den der typen sier at du fiser resten av dagen. Martin, hvordan går det med kjærestefarer på gården da? Takk skal du. Vi er ikke snarere på det, nei. Nei,
Hei, er det jordmor som er ute og handler? Ja, du trenger vel mat, Hugo. God morgen, Else. Du? Hei, Martin sitter der inne. Ja, jeg ser Kirsten sitter der borte. Var det noe preik i han, Martin? Nei, du vet, Martin hans får snakke av seg ikke. Men jeg spurte han rett ut, jeg. Hvordan går det med parer på garen, sier jeg? Jeg skal ikke snakke om det. Du sier noe der. Litt av en skru han på Eikås. Skjønner ikke hva Kirsten ser i den tomsingen. Nei, du kan så si. Ja, ta den. Trykk ned her. Så du bruker plente med olje, og så pusser du helt rent, og så tar vi mer olje på Eikå. Se her. Velkommen. Jeg kom så fort med Conny. Godt. Finde ich Syvert Hetland. Na? Wo finde ich Syvert Hetland? Franz, übersetzen. Wir brauchen ein Auto nach Skjelvik. Wir drängen Bild til Skjelvik. Sjåføren min er hjemme til middag, så sjøveien er raskere. Det er sagt at sjåføres midterresten, aber sie wie geht schneller. Gut, dann haben wir ihn bald. Ihr fahrt jetzt nach Skjelvik und nehmt den Übersetzer mit. Franz, wir brauchen den Frack. So, hier ist also niemand, der uns den Weg nach Tunge zeigen kann. Nimm ihn mit, der kann dir den Weg zeigen. Ja, und das Auto. Also, okay. Los. Ja. Okay. Lola, los, mitkommen zum Auto. Mitkommen zu dem Auto. Gefreiter Wilhelm! Und? Wo ist er? Wie schaust du aus? Idiot! Hier, zieh das an. Dann gehst du mit Rundzheimer. Ab! Mann! Los, Wilhelm! Idiot! Hallo? Ja? Ja? Okay, tack. Det var fra Buo. De har enda en aktiv telefonlinje. Tyskerne er der. De spør etter Syvert, og de har sendt en båt til Skjelvik. Tyskerne er på kajen. De er mange. De har bil, og de er oppe i løpet av korte tid. Ok, pakk sammen. Gjør dere ferdig. Gunnar, du drar og gir beskjed til Erling og Lars at vi drar mot Skubbasmog. Det blir en kort brief her etterpå. Kjør!
Ok, en kjapp gjennomgang av våpen før vi går. Mauser. Dere fleste har vel vært borte i dette her før av. Basic, ladegrep. Sikring. 762. Så har vi stengønnen. Was? Das Auto hat kein Benzin mehr. Du bist so ein untauglicher Idiot. Mach, dass du zum Hafen zurückkommst und Benzin holst. Ja, ja, ja. Mitkommen. Wo er Sivert Hetland? Han ikke hjemme. Han i Haugesund for leite til arbeid. Er sagt, dass Sivert in Haugesund auf der Suche nach Arbeit ist. Borde flere i dette huset? Amund Hetland, bror min, men han sjuk og sengeliggende. Vis meg. Bleib du her, ich geh im Haus nach. Sånn. Og rett syv av den der tre i boks. Hva som kommer der borte? Hvem er det da? Hei. Hei. Du ser tynnkledd ut. Ja, jeg måtte hoppe ut vinduet for Gestapo. Hva er raskeste vei til Skrubbasmog? Da må du gå 50 meter tilbake igjen, og så bare følger du hestetråkket inn igjennom. Så kommer du rett på huset. Takk, takk. Her må vi hjelpe. Ja, vi må da. Jeg må hente en frakk og litt ved, så ja. Kommer jeg. Må vi være snart. Das wurde aber Zeit. Mach, dass du hierher kommst und das Auto in Gang kriegst, bevor die ganze Stadt aufwacht und weiß, dass wir unterwegs sind. Der Bus nach Haugesund geht in genau 20 Minuten. Nimm den Norweger mit zum Verhör. Ich fahr mit dem Kutter zurück. Geh. De har tatt Isak Romsa, og de har funnet våpenlager på Haugsgjerdet. Pakk sammen alt sammen. Jeg sørger for at det ikke er noen spor her. Er de på plass? Eller er det kommet en bit til tunge?
Det kom en bil imot tunge. Rasmus, Peder, dere sjekker hvem det kan være. Hvis det er Gestapo, så tar vi dem. De har ingen sjanse å trekke seg tilbake, altså. Det blir enkelt. Nei, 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 gutter. Er dere galne? Tenk på Telervåg. Han har rett. Men vi må se hvem det er. Dere løper og sjekker. Vi venter her. I gang sett. Syvert. Tror du ikke Gestapo hadde tatt deg, jeg? Nei, det var rett før. Jeg måtte hoppe ut vinduet, og så sprang jeg opp her. Dyrlige Vik som vi stikker opp igjen til Sven Kristian. Takk skal du ha. Hvem var det? Det var Kjærland. Han kom med ved og klær. Jeg har tatt Isak Romsa og Ragnhild Urdal. Og håper det går bra med to. Mein Name ist Willy August Kesting. Ich bin hier, um Ihnen zu helfen. Wie Sie vielleicht gehört haben, sind wir seit geraumer Zeit auf der Jagd nach eurem Radiosender. Das hat sich als unmögliche Aufgabe herausgestellt. Eure kleine Radiostunde hat sich bei uns einen guten Namen gemacht. Hans Name, Willy August Kesting. Das Spielchen geht jetzt schon 2 Jahre.
Wir haben unzählige Radiosender in ganz Europa aufgespürt. Warum will uns das hier nicht gelingen? Ha? Ihr habt sehr gute Arbeit geleistet. Nicht mal 1000 Soldaten konnten euren Sender finden. Hier oben tue auch. Dere i hytta, kom ut! Med hendene i været, ellers så skyter vi! Hei, gutta. Holdt varme for oss? Ja. Vi vil dere bare hjelpe. Norwegen er et schönes land. Wir wollen, dass es aufblüht. Dazu müssen wir unsere Überzeugung den Leuten nahebringen, die unsere Botschaft noch nicht kennen. Die uns für den großen bösen Wolf halten. Ha? Und unsere Politik nicht verstehen. Hilf dir selbst, Erik. Dann ersparst du dir ein paar unschöne Erlebnisse. Also, wo ist der Sender? Wer steckt dahinter? Jetzt sprich schon! Jeg var på buen før jeg kom her i dag. Jeg har tatt regn i Rudal. Er det ikke trygt? Vi må videre. Hvor mange stengene har vi igjen? 4 stengene, 800 granater. Okay, har dere spist? Nei. Nei. Martin, hold litt brød til gutta. Hva er med din mann? Jeg er vekk. Jeg ble gevarnt, wahrscheinlich. Vi har einfach viel zu viel Zeit gebraucht. Dann ging auch noch das Auto leer für Benzin. Alles rein zufällig. Mann, General Reinhardt sitzt uns im Nacken. Hey, wir brauchen Durchbruch. Das ist eine gute Möglichkeit, unsere gute Arbeit zu zeigen. Ja, und was haben wir? Nichts. Doch, wir haben Sie. Na dann viel Glück. Ich werde Sie schon zum Reden bringen. Willen, bring den Übersetzer rein und die Frau. Schnell. Ok, hør etter. Du er her for syn dere. Det som skjer nå. Vi tar oss til Årvik, over Ålfjorden, frem til Lars Håvardsholm. Lars har fått kontakt med lensmannen i Sveio, Fjørtoft. Han har blitt enig om å låne hytte til oss. Meg og Rasmus drar i forveien, så kommer dere etter. Alle er med? Ja. Ok, nå slapper vi litt av her, spiser, gjør oss klar til å dra. Wir wissen, dass dein Mann im Wald ein Versteck hat. Du wirst uns helfen, es zu finden. Du bist genauso schuldig wie er. Ich kann dich erschießen oder ich sende dich nach Bergen. Ich will nichts. Ich frage dich ein letztes Mal. Hermetiklager in Skogen. Ich kann nicht sagen. Es ist ein Hermetiklager im Wald. Hermetiklager im Wald. Okay. Das werden wir uns ansehen. Jeg fører bort der og ser om de er kommet vel ut.
Lars, har du en røyk? Skrøyken, Lukas! Skrøyken! Wilhelm, nimm die Waffe mit. Und Wilhelm, beeil dich, wir haben wenig Zeit. Und du da, los, gehen, setz dich hier hin. Die Zeit läuft uns davon. Es wird spät. Und wir müssen bald zurück zu General Reinhardt. Und ich glaube nicht, dass uns Frau Oder hier die Wahrheit erzählt. Du erzählst mir jetzt, wo das Waffenlager ist, und zwar sofort. Jetzt reicht's. Ansonsten erschieße ich dich gleich hier und sende dich nicht erst nach Bergen! Bergen! Nicht Bergen! Hier! Ich habe was gefunden! Was, Wilhelm? Ich habe was gefunden! Was, Wilhelm? Ich glaube, es sind Waffen! Los, aufstehen! Aufstehen! Vorwärts, gehen! Los, gehen! Vorwärts! Hinsetzen! Setz dich hin! So, Frau Urdal, das war also das Hermetiklager Ihres Mannes. Los, verschwinde. Du wirst hier nicht mehr gebraucht. Mach, dass du wegkommst. Verschwinde. Gib mir eine Zigarette, Wilhelm.
Aber die haben also gut Zeit gehabt, das Waffenlager auszuräumen. Es war nicht mehr viel hier, Willen. Ich glaube nicht, dass General Reinhardt damit zufrieden sein wird. Den 7. mai 95 ble minneplassen og minnestøtte avduket. Det er et samarbeid mellom Vindafjord kommune og bygdefolket. Til ære for motstandsfolket Sverre K. Andersen, Kristi og Martin Eikås og Bjoa-gjengen. Erik Bjørnsen, Ingvar Eikhaugen, Lars Eikhaugen, Martin Hauge, Sivert Hetland, Arne Jakobsen, Erling Johannesen, Nils Littlabø, Nils Rishammer, Isak Romsa, Gunnar Søvold, Peder Urdal. Andre viktige motstandsfolk, Lars og Bernard Håvardsholm, Rasmus Gausvik og Lars Svalland. Hva godt er land?